en ny video. Jeg tror vi klare. Vi skal til Oslo. Og jeg skal være med I podcasten til Katarina og Harald. Og altså, jeg gleder meg sånn. Altså, åpen journal, du vet, du har hørt den. Elsker de to menneskene, I hvert fall når jeg har dem på øret. Jeg spent på å se om de like kule I virkeligheten. Så la oss bare komme oss til Oslo. And by the way, this is today's outfit. Levis buksa som jeg alltid går I. New shoes, faktisk, fra Axel Arigato. Jakke fra... Hvor den fra igjen da? The North Face. Og veske fra Ideal of Sweden, av alle ting. Kjøpt den selv. Veldig fornøyd. Følger etter influencer Harald. Inn til studio, vet du. Wow, så kult! Og her sitter Linn. Linn produsent. Hei på deg, Linn. Hei, hei! Vi har fått Pia Seberg på besøk. Nei, jobb meg! Hallo, hallo! Altså, dette så bra. Jeg sa det ned. Nå skal du hjem og trene! Ferdig, det gikk bra det da! Jeg hadde faktisk sagt det, ja det gikk veldig fint, ja. Men nå fikk jeg treningsmotivasjon. Det bra. Og du også? Jeg har alltid hatt treningsmotivasjon, så er det denne kroppen tre gang. Jeg har en liten barn, så da vi aldri den der I gruppa som har litt angst mot sykdom og sånn. Takk for at jeg fikk komme. Tusen hjertelig takk for besøket. Vi snakkes, ha det! Det var gøy! Skal vi se hvor jeg skal ned I første. Herregud. Nei, det var gøy dere. Altså, jeg vet ikke om jeg har snakket med dere om det før, men jeg har en greie for Katarina og Harald. Jeg synes de så kule og ålreite hyggelige mennesker. Og praten fløyt. En som kleint at Harald hadde en sånn quiz, og så var han sånn, hvor langt et maraton? Og da var jeg sånn, 21,2 det ja? Hei hei! Sorry meg! Men det var det ikke, ja. Det jo 4,1 ja. Det burde man jo visst, som treningsprofil. But who the fuck cares? Nei, det var gøy. Hei, jeg kommer rett fra senga. Glemte selvfølgelig å vlogge noe mer I går. Dro fra Oslo, var høy på livet, og så bare, ja, glemte jeg det. Men jeg brukte kvelden på å være med Sylvester og Simen, rydde, fikk liksom gitt bort litt klær, panta flasker, og ja, bare kos meg egentlig. Ja, så nå står jeg her og lager pannekaker. Det gjør jeg I stort sett hver morgen. Sender med mini pannekaker I barnehagen. Banan, egg, havregryn og litt væske. Så jeg skal nå gjøre ferdig det. Få han I barnehagen. Og så skal jeg dra og trene. Jeg skal faktisk dra på et senter og trene I dag. Jeg har begynt å gjøre det litt innimellom. Vet ikke helt hvorfor. Kanskje litt deilig å komme seg ut. Hvertfall sånn som I dag vi har innedag. Kun sitte inne med meg selv. Deilig å føle at jeg har sett litt folk. Ikke snakke med dem, bare se dem. Så la oss bare komme oss I gang med det og liksom få det overstått, og så ses vi etter. We'll be right back.
ferdig og trene litt. Men tida flyr når man drar hjemmefra. Nå er klokka 11, Lisa. Det er faen meg sant at når man ikke har gym hjemme, så flyr tida. Kanskje fordi også jeg stoppet på veien og kikket på blant annet kommoder. Her, altså nå ser du helt jævlig ut her, men her har jeg lyst til å bare få bort alt sammen og sette kommoder langs hele veggen der. Men ja, it's a journey. It's a journey. Men jeg kjøpte to sånne på Jysken, for de tror jeg er praktiske på badet her, der vi rydda i forrige vlogg. Men er de litt for høye? Det skal vi finne ut av nå. Nei, perfekt. Litt for små, fader altså. Og nå ringer Raymond, telefonnettet. Lifehack som ikke er et lifehack, fordi det er common sense, har ferdig oppskjærte grønnsaker i kjøleskapet. Jeg sitter og jobber. Dette er en dag som er litt vanskelig å vlogge på, fordi jeg gjør liksom ikke noe spennende. Jeg var og trente, det er jo spennende da, for spesielt interesserte. Kanskje det er gøy å se at man lager lunsj, jeg vet ikke. Nå skal jeg jobbe litt videre, spise maten min. Det jeg jobber med nå er... jeg jobber mye gøy. Etter nyttår så er det litt ting som skjer. Det er kurs for gravide, altså trening før fødsel. Jeg har også lyst til å lansere et program nå som hjelper alle dere som trener på senter og som synes det er vanskelig å følge et program, ha progresjon, få resultater. Jeg har lyst til å hjelpe dere på den måten at jeg lager et program og trener sammen med dere, rett og slett. Som dere vet så trener jeg litt tung styrke ved siden av online-treningen min, og det skal jeg begynne å dele litt mer av da. Etter nyttår. Videre så skal jeg fortsette med portalen. Der blir det jo julekalender, det snakket jeg om sist. Og nå vet du, nå har jeg fått tak i premiene. Pulsklokke fra Polar. Treningsmatte fra My Dear Matt. Den svære, vet du, som mange på Instagram trener på. Og gavekort fra Eida på 4000 kroner. Og også da rabattkoder fra hele gjengen. Så hvis du er medlem i portalen i desember, da gjør du noe lurt. Ikke bare på grunn av julekalenderen da. Men også fordi at fokus i desember er jo å bare gjennomføre desember sporty og på en måte du blir stolt av, selv om livet virkelig skjer i desember. For det gjør det jo, herregud, da er det jo kos og dus og rus og sosiale sammenkomster og gudene vet. Men vi er trent, vi skal sitte der ved julemiddagen og tenke at ja, jeg naila det. Yeah. Så nå skal jeg spise, som sagt, og så snakkes vi etter noen timer til med jobbing. Lyset er litt rart, jeg lurer på om det er noe med innstillingen på kameraet mitt, kan det være det? Må sjekke ut det. Mye skriving i boka. And now, som yoga. Jeg driver nemlig nå, skjønner du, å teste ut og gjøre litt yoga. Ikke sånn treningsyoga, men yoga mer for sånn inner peace. Tenkte kanskje å lage en video på det neste video. Ja, kanskje, for jeg testet ut yoga with Adrian. Så ja, nå skal jeg gjøre det. Ja, fin måte å avslutte dagen på før jeg henter sprester. Da er alle hjemme. Det her er en annen ting med å vlogge på vinteren. Det er liksom ikke lys. Og det funker jo for det, men det blir veldig gult. En liten ting som på tampen. En annen greie som vi snakket om i den der podcasten med Harald og Katarina, Åpen Journal, er jo at en av mine største uvaner er... denne. Otter i vin. Vært avhengig lenge, litt sånn av og på, men etter at jeg var gravid for 2 år siden, så bare har det kommet for å bli, da. Og jeg vet ikke, jeg var sånn til Harald, sånn, ja, kan jeg operere, kan jeg gjøre noe? Han var sånn, nei, du må bare slutte, cold turkey. Og så har jeg en sånn greie i hodet mitt, om at det er ikke bare å slutte for meg, jeg må liksom operere eller fikse et eller annet, fordi jeg er ikke så normal, jeg er ikke sånn at jeg er avhengig. Men jeg er jo kanskje det. Jeg har en legetime 16. desember, og før den tid så skal jeg teste å slutte. Harald sa 2 uker,
Så før den legetimen så skal jeg gå 2 uker uten Otrivin. Åh, bare tanken der. Er det noen som har erfaring med det, kan dere være så snill å skrive under. Bare ikke skriv saltvannspray, fordi det funker ikke. Det er klinkende klart. Og dere, så skulle vi hatt en spørsmålsrunde der? Jeg spurte på Instagramen min om folk har noen spørsmål til Simen, og det er mange som lurer på mye spennende. Ja. Så kanskje vi skal gjøre det? Ja. Ikke i dag. Det er kjempespennende. Jeg har veldig mye artig å by på. Ja, men du har det. Ja. Ja. Hvordan få sånne guns, for eksempel? Det er faktisk et uten legit... Uten å gjøre så mye for det? Ja. Ja. Det er et legit spørsmål. Takk for at du så på, og så ses vi neste uke. Ha det! Faen, alltid!